Hallo alle sammen, og velkommen til en ny episode av Learn Norwegian Naturally. Denne episoden skal handle om jobbintervjuer. Vi skal nå se på en situasjon hvor vi har en arbeidsgiver og en arbeidstaker som er inne på jobbintervju. Fortell litt om deg selv. Hva liker du å gjøre på fritiden? Arbeidsgiveren spør oss altså om hva vi liker å gjøre på fritiden. En måte å svare på dette spørsmålet på er å si «På fritiden liker jeg å». Og deretter komme med dine interesser da. Husk på at det heter «På fritiden liker jeg», og ikke «På fritiden jeg liker». Det kan vi komme mer tilbake til i en senere video. Hvorfor søker du denne jobben? Vi har nå fått et spørsmål som starter med «Hvorfor?», og det er derfor naturlig å bruke «Fordi». En mulig måte å svare på dette spørsmålet på er å si «Jeg søker på denne jobben fordi», og deretter komme med grunner for at du har valgt å søke på denne jobben. Det kan for eksempel være «Jeg har valgt å søke på denne jobben fordi jeg føler at denne jobben passer veldig godt for meg, og at jeg har de rette kvalifikasjonene». Hva vet du om denne virksomheten? Det kan også være vanlig å få spørsmål hvor arbeidsgiveren tester om du kan noe om bedriften eller firmaet du søker om jobb hos. Hvordan takler du å jobbe under press? Et annet spørsmål som er veldig vanlig å få under et jobbintervju er spørsmål som handler om stress. Da kan man for eksempel svare «Jeg er flink til å takle stress», og at det ikke påvirker meg negativt. Hva er din sterkeste side? Hva er din svakeste side? For å svare på slike spørsmål, så kan man for eksempel si «Min sterkeste side er at jeg er veldig effektiv, at jeg jobber bra under press, og at jeg ønsker å gjøre en veldig god jobb». Hvis du vil si det på en annen måte, så kan du for eksempel si «Jeg er flink til». For eksempel kan du si «Jeg er flink til å jobbe under press». Det var alt jeg ville si om jobbintervjuer. Hvis du har noen spørsmål, så kan du stille dem i kommentarfeltet eller i forumet på learnnorwegiannaturally.com/forum. Jeg håper det går bra med dere. Jeg håper dere likte denne episoden. Vi snakkes. Ha det bra!